bruke den definisjonen her på uavhengighet mellom to stokastiske variabler for å teste om det eksempelet vi så på med de to firmaene som skulle levere et produkt på 0, 1 eller 2 dager, om det uavhengighet mellom mellom firma og leveringstid. Så det vi kan gjøre her når vi har et sånt eksempel er å bruke definisjonen her og se på et spesifikt eksempel og ta en spesifikk verdi. Så her skal vi ikke, skal vi ha litt mindre bokstaver og litt mer tall og vise det at og så skal vi ta oss bare formulere oppgaven. Er x og y uavhengig. Det er spørsmålet. Og hvis det gjentar det her da at x det var firma 1 eller 2 og y har antall leveringsdager og det var 0, 1 eller 2. Det var issueen. Og her skal vi finne ut er x og y uavhengig. Er x og y uavhengig, og da kan vi bruke definisjonen. Og her skal vi jo bare bruke et spesifikt spesifikt talleksempel, og da tar vi punkt 1. Punkt 1 venstre side er lik, og så punkt 2 høyre side er lik. Og det her er helt tilsvarende test som vi hadde i tidligere kapittel. Og med venstre side så mener i dag definisjonen av uavhengighet. Så det vi gjør da, vi tar først for oss venstre side, og hvis venstre side er lik høyre side, så er vi i mål. Enig? Så hvis venstre side er lik høyre side, hva da? Da er de uavhengige. Og hvis det ikke er det, så er det bare motsatt. Så vi skal teste måten vi gjør det på, i dette tilfellet, er at vi skal teste om bare høyre side lik venstre side, og la oss prøve bare med et eksempel, og da prøver vi oss bare for eksempel med x lik 1 og y lik 0. Hva det betyr da, det her? Sannsynligheten for at firma 1 velges, og at det firmaet samtidig har leveret på dagen, altså 0 dager leveringstid. Og hva er det ifølge tabellen? Det er ifølge tabellen 10%. Enig? Så prøver vi høyre siden, som er p av x lik 1 gange p av x y lik 0. Det er den siden. Hva er p av x da? Dette er den marginale sannsynligheten. For her er bare den ene variabelen, og her er bare den andre variabelen. Så dette her er marginale sannsynligheten. Dette her derimot er simultan. Og hva er den marginale sannsynligheten for at x lik 1, at firma 1 velges? Det er 0,5. Og hva er den marginale sannsynligheten for at det leveres på dagen, uavhengig av firma? Y lik 0, det er lik 0,3, ja, det stemmer. Og 0,5 ganger 0,3, det er 0,15. Er venstre og høyre side like det samme? Nei. Med andre ord,
Hvis vi ser tilbake på definisjonen, X og Y er, hva skal stå her? Avhengig, eller ikke uavhengig om du vil. Og da har jeg lyst til at dere skal få det inn i blodet, at når dere har kommet frem til et svar, så kan dere spørre dere, er det her rimelig, og det her fornuftig? Før vi starter her nå, tror du det er helt firma- og leveringstid? Tror du det ikke har noe med hverandre å gjøre? Eller tror du de er avhengige, eller tror du de er uavhengige? Hvis vi bare tenker på intuisjon, hva forventer dere før vi begynner å regne på ting? Hva er rimelig? Bare ut fra magefølelsen. At det er avhengig, det mener jeg. Altså om vi velger det ene eller andre firmaet, det er litt avhengig av hvem som greier å gi oss best leveringstid. For produktet er det samme. Det er det vi har forutsatt av. Vi har ikke sagt noe om at det ene produktet er bedre enn det andre. Det er det samme produktet. Og klart at da er det avhengig av, vi velger det firmaet som har kortest leveringstid. Så de lever ikke uavhengig av disse her. De er koblet. De er avhengige. Jo, det var akkurat det også matematikken viser, eller statistikken viser. Og det her er en viktig dimensjon ved statistikk, slik jeg ser det. Det er da at det resultatet vi får her, stemmer det med intuisjon? Er det fornuftig og rimelig? Jeg lytter at vi skal ha en sånn rimelighetsvurdering. Slik at det er veldig positivt om dere gjør, skal til å si, hvis dere først gjør en feil i øvinga eller hva det skulle være, og så sier at nei, dette her stemmer ikke. Jeg må sjekke en gang til. Det er en veldig god egenskap. Ikke stol blindt på svaret. Ta en liten kritisk vurdering på bare et minutt eller et og et halvt, og vurdere, er det svaret her som vi regnet frem til, høres det fornuftig ut? Kan det stemme i den virkelige verden? Og hvis det her virker over alle støvleskaft, så burde vi liksom, ja, vi må gå og se om vi har kanskje gjort noe feil her. Den dimensjonen her skiller dem som bare mekanisk regner et svar og får et svar og er ferdig med det, og dem som greier å se, oi, hva det her betyr i det virkelige liv. Og den dimensjonen har jeg fryktelig lyst at vi skal prøve til en viss grad i hvert fall å opparbeide oss i det kurset her. Da har dere en enorm ekstra dimensjon å fare med den dagen dere kommer ut i arbeidslivet, og den er ekstremt verdifull, slik jeg ser det. I det kurset her skal vi trene oss på det. Nå har jeg lyst til å ta et eksempel til. Ja, eller jeg skal begynne på generelle forventninger. På side 152, og da skal jeg ta et eksempel ganske snart. Men vi slår opp på side 152 i kompendiet, og så skal jeg viske litt, for da jeg har en tendens til å være veldig uøkonomisk med tavla. Som plassmessig. I 152, der skal vi se litt på generelle forventninger. Og da kan dere slå opp på side 152, og så skal jeg slå opp tidligere på forventningsverdien som vi hadde i foregående kapittel. Det skal dere få slippe å gjøre. Men som sagt, dere slår opp på side 152. Side 152. 6.2. Generelle forventninger. Side 152. Og da vil jeg starte med en definisjon som sier bare det at E av H og av X og Y er lik
summe over i, summe over j, h av x i, y i, ganger p av x i, komma y i. Det her er altså ligning 6-17 i kompendiet. Og jeg vil ha denne oppe samtidig som vi har denne her oppe. Som den, ja, hva skal jeg si, endimensjonale forventningsverdien. Kan dere forklare hvorfor jeg bruker det begrepet? Hva forskjellen på denne og denne? Det et par forskjeller, nevn en i hvert fall. Hva forskjellen på disse to her? Ja, det helt riktig. Jeg tror ikke noen hørte det, men jeg kan si det en gang til. Der og der. Hvor mange variabler har denne? En, ja. Hvor mange variabler har denne? To, ja. Det er forskjellen, blant annet. Så det som, da ser vi at på ene siden her så har vi noe som en funksjon av x og y, som er både av begge to, mens der er venstre siden bare en x. Så der er det bare en x inne i bildet, og vi snakker ikke om noe mer der. Mens her er det to stokastiske variabler inne i bildet. Og hvilken pris er det vi da betaler? Da ser vi her at her har vi en, ja, om vi kan kalle det, en dimensjonal sannsynlighetsfordeling, bare p av x, og så er vi ferdig med det. Og vi kunne ha skrevet den på litt kortere vis, skrevet bare p av x i, sånn som dette. Da hadde vi skjønt hva vi mener, at en liten x i, da mener vi at den store stokastiske variabelen skal ha verdien x i. Men her var det ikke så mye å skrive, så jeg bare skrev ut eksplisitt. Her derimot sier det at her er sannsynligheten for at først at x-en skal ha verdien lille x i, og, altså komma, i litt lat, og komma, y-en skal ha verdien lille x i, den lille y. Og da ser vi at skal vi summere over alle mulige x-verdier og alle mulige y-verdier, og da står vi igjen med forventninger til den variabelen og den variabelen. Så når vi har endimensjonalt der på sannsynlighetsfordelingen, så har vi todimensjonalt der. Så en ting til. Her står det en x. Hvis i, og da er forventningen av x, men hvis i nå har ville hatt forventningen av x i tredje, hva hadde da den her blitt? Om vi i stedet ville hatt x i tredje. Hva er det som skal opphøyes i tredje da? P-en eller x-en? Vektinga er den samme. Men det som skal opphøyes i tredje, det er verdien. Altså x i tredje, for det står x i tredje her. X i tredje, da skal det stå x i tredje her, men vektinga av x i tredje skal være den samme. Så vektinga her, den endimensjonale vektingen her, det fortsatt er vekting. Og er den samme som vektingen her, bare at den todimensjonal.
så legg merke til en ting. Det er denne som skal opphøye seg tredje, eller hva det nå dreier seg om. Ikke vektinga. Vektinga er den samme. Dette ble igjen mye teori, så jeg tror vi skal faktisk gå direkte på et eksempel. Og i den sammenheng så kan alle slå opp på side 154. Så gjør vi det eksempelet sammen. Side 154. Antatt studenter ved Høgskolen i Molde som tar faget SEM 300 Survey Design har utført en spørreundersøkelse. Resultatet av denne spørreundersøkelsen gir en simultan sannsynlighetsfordeling som ser sånn ut. Nei, det var ikke det resultatet, det eksempelet jeg ville ta. Faktisk. Vi kan bare ta det i hvert fall. Ok. Simultan sannsynlighetsfordeling. Og hvis vi tar at funksjonen her er, hvis vi ser på en funksjon her, vi skal finne forventninger av dette her, hele dette dyret, da sier den sannsynlighetsfordelingen at det som står her, H, det er jo den saken her, slik at det som skal byttes ut inni her, det er denne, mens P-en er uforandret. Slik at her ser vi at vi har hele uttrykket, mens sannsynlighetsfordelingen er bare 0,3. Det er den. Slik at det som er hovedpoenget her, er det at det som står her nå, det er det som skal byttes ut, men sannsynlighetsfordelingen, det er alltid den samme. Det skal ikke oppe seg i tredje eller noe. Så da var egentlig et eksempel, neste eksempel jeg vil gå litt mer inn på i detalj. Men før det så skal vi ha en setning om uavhengighet. Og det her er en setning. Så den tror vi skal spandere og skrive opp. For den er såpass viktig. Sånn. Og sånn. Og det er setningen om uavhengighet. Uavhengighet. Det vi så på i stad, var det en definisjon eller en setning når vi så på uavhengighet nå i stad? Var det en setning eller en definisjon? Det var en definisjon, ja. Slik at vi definerte hva vi mener at to stokastiske variabler er uavhengige. Her er setning, og det er liksom konsekvensen av den definisjonen. Og den må bevises, og her er en utledning for, men vi skal bare gi det, si det, skrive det rett ned med en gang. Nemlig at hvis vi har x og y, og så tar vi og ganger dem sammen, det er samme som e av den ene, ganger den andre, e av den andre, dersom x og y er uavhengig. Den her gjelder ikke alltid. Den gjelder hvis og bare hvis de er uavhengige og de lever sine egne liv. Dersom x og y lever sine egne liv uavhengig av hverandre, da er forventningen av produktet, det er samme som bare forventning av hver enkelt av dem. Så hvis vi tar og kladder litt her bort på og ser på sannsynligheten. Dette
x lik x og y lik y. Jeg legger p av x ganger p av y. Det her er uavhengighet per definisjon. Og da ser vi her at dersom vi kan ta den og-sannsynligheten, altså den simultane sannsynligheten, og bare si at det er bare den ene gange den andre, men den ene som mener da den marginale sannsynligheten til den ene, gange marginalsannsynligheten til den andre. Utifra det så ser vi at det ikke er så urimelig å forvente at forventningen av ågen av dem, om du vil, altså produkter mellom dem, er bare produkter av hver enkelt av dem. For de lever sine uavhengige liv. Og siden dette her er en setning, så er det et bevis bak dette. Altså, dette her er bare en definisjon. Og en definisjon er bare noe vi definerer, og det trenger vi ikke å bevise. Det har ikke et bevis bak seg, men det har kanskje en motivasjon for hvorfor vi har gjort nettopp den definisjonen. Det er en helt annen sak, men det er noe vi har blitt enige om, at uavhengighet er per definisjon mellom stokastiske variabler, dette. Men denne definisjonen kan ha noen konsekvenser, og en av konsekvensene er dette. Og det her, derimot, det er en setning. Og den setningen, den må bevises. Og beviset på det skal ikke vi gjøre, men det står her. Og da må vi i løpet av bevisesgang, og vi bruker overgangen derifra til dit, da må vi eksplisitt bruke den antakelsen der. Så her kan vi ikke ha noe alltid-boble. Absolutt ikke noe alltid-boble her. Dette har strenge antakelser, nemlig at de lever sine uavhengige liv. Da og bare da gjelder dette. Da har vi kommet til eksempelet, som jeg vil se litt på side 156. For som sagt, dette ble fryktelig mye teori, og nå må vi prøve å konkretisere oss litt. Eksempel, side 156, som dreier seg om aksjer. Og jeg har lyst til å starte med å skrive opp hva X og Y er, for det gir nesten svaret på hele oppgaven. X, det er lik kursen, altså verdiene på aksjen. En gitt dag. Og Y, det er lik antall aksjer som omsettes. Så da har vi sammenhengen mellom antall aksjer som omsettes og prisen. Og la oss si da at det er bare tre forskjellige priser. Det er 70 kroner aksjen, 100 kroner aksjen eller 130 kroner aksjen. Og så kan vi også være litt snill med oss selv og si det at det er to. Enten så selger vi 80 000 aksjer om dagen, eller 120 000 aksjer om dagen, totalt sett. Den totale antallet. La oss lage verden litt enkel for oss, for å illustrere det eksempel. Og da har jeg lyst til at vi skal sammen regne ut oppgave A. Finn E av X. Oppgave B, finn E av Y. Oppgave C, finn forventa omsetning. Dette er oppgaven vår.
Og bare igjen så jeg bare spør meg en liten ting. Hvor mange av dere er økonomer her opp med en hand som studerer økonomi? Det er ganske mange av dere. Så dette her er et bra eksempel i sånn måte. Hva betyr dette i virkelig verden, E av X? Hva er dette? Ja, det er helt riktig. Det er forventet, og så går vi bare hit. Hvor forventet kurs på aksjen den dagen vi snakker om? Så det å forklare sånne matematiske uttrykk som dette her, der ligger egentlig hele forklaringen, ligger definisjonen av stokastiske variabler, som er oppgitt i oppgaven. Så det betyr at tolkningen av den her, det står egentlig i klartekst i oppgaven allerede. Det her da, hva er E av Y? Japp, forventet antall aksjer som omsattes den dagen. Det er helt rett. La oss starte med A da. La oss starte med oppgave A. E av X. Ja, men det her var litt vanskelig da. Fordi at... Hva er forventningen her da? Skal vi snakke om en endimensjonal sannsynlighetsfordeling, eller skal vi snakke om en todimensjonal? Hva er den der? Er den endimensjonal eller todimensjonal? Den sannsynlighetsfordelingen der som de i faget har funnet ut. Mange variabler har vi her. To, ja. Så den her kan vi si en todimensjonal tabell. Ok, men vi skal finne forventninger av bare én variabel. Men definisjonen av det er jo bare det her. P av i, xi, ganger p av x lik xi. Det er jo definisjonen. Men den her... Men den her tabellen gir... Er jo en todimensjonal enda, så hvordan finner vi denne? Og hvilke mulige verdier kan x ha? Ifølge tabellen, hvilke mulige verdier kan x ha? Kursen, altså prisen på aksjen? 70, 100 kroner eller 130 kroner? Ja. Ok. Så hvis vi tar den her, da tar vi første verdien på x-en. Det kan være 70 kroner. Ganger p av x lik 70 kroner. Pluss 100 kroner. Ganger p av x lik 100 kroner. Pluss til slutt 130 kroner. Ganger p av x lik 130 kroner. For dette her sier at verdien som x-en kan ha er enten 70 kroner gange vekta pluss verdien som x-en kan ha, 100 kroner gange den vekta pluss 130 kroner, som er den tredje og siste verdien som kursen kan ha, gange den vekta. Men det at x-en er lik 70 da, bare 70, uavhengig hvor mange aksjer vi omsetter. For dette her betyr jo bare at x-en for enhver pris er 70, og så gjør vi blaffen om hva y-en er. Hvordan finner vi det da? Vi er bare interessert i at x-en er 70 kroner, og så gjør vi blaffen om hva y-en er. Så hvordan finner vi denne? Det er helt riktig. Vi summerer de to sannsynlighetene for x lik 70, som er lik en tolvtedel pluss tre tolvtedel. Og hva er det?
Det er 4 tolvdeler. Fordi at siden tolleren her nede i kjelleren er den samme, så kan vi sette det på en fellesnevner. Tolleren er den samme, nevneren er den samme, fellesnevner. Og så kan vi bare summere 1 og 3. Og 4 tredjedeler, det er det samme som 1 tredjedel. Bra. Så vi greide fra en todimensjonal tabell og finne en endimensjonale. La oss prøve en gang til. Hva er sannsynligheten for at x-en ligger 100 og gir blaffen om hva y-en er? Så vi må summere bort y. Husk at vi skrev det i forrige time. Summere bort y. Hva er x-en ligger 100? Så er det lik en sjettedel pluss en sjettedel, og det er samme som 2 sjettedel, og det er samme som også en tredjedel. De har samme vekt her, tilfeldigvis. Ok? 130 3 tolvtedel pluss 1 tolvtedel, det er også en tredjedel, faktisk. Så her har de faktisk lik vekt, men det var litt tilfeldighet da. Og da kan vi sette inn her i kalkis, for da har vi alltid treng. 70 ganger en tredjedel, 100 ganger en tredjedel, 130 ganger en tredjedel, og det blir 100 blank. Med andre ord, forventninga av kursen på aksjer den aktuelle dagen er 100 kroner. Det er på en måte tyngdepunktet, eller beste gjetning om du vil, eller prisen i det lange løp er kanskje et bedre sak. Ok, da har vi løst den. Ok, hvordan løser vi y-en da? På samme måte. La oss være litt, bare for å se analogien. E av y, det blir samme som p av yi, ganger yi lik yi, sånn som dette. Og hva kan y-en være? Så bare setter jeg den under her. Hvilke verdier kan y ha? 80.000 gange P av Y lik 80.000 pluss hva den andre verdien den kan ha? 120.000 gange P av Y lik 120.000. Her er det bare en sum av 2, mens her er det en sum av 3. Hvorfor det? Fordi den har bare 2 mulige verdier. Vi skal summere over alle mulige. Og x-en har 3 mulige, derfor 3. Mens y-en derimot har bare 2 mulige, og derfor 2. Og så må vi finne vekta da. Hva er vekta til 80.000? Hva er vekta til 80? 1 tolvtedel pluss 1 sjettedel pluss 3 tolvtedel. Ok, og hva er vekta til en karen der? Det er 3 tolvtedel pluss 1 sjettedel pluss 1 tolvtedel. Ok, så setter vi ned i kalkis, og så får vi 100.000 her faktisk. Veldig fine rundetall. Ja, og så E av Y. Ja, du skal egentlig ha en formel her da. Her gjorde jeg en liten feil da, i den forstand at jeg bare gikk rett på tall. Skriv opp den formelen der. For det er først formel, og så tall.
Så her gjorde vi det riktigste til å si, det hvite her, først det vi skal finne, så formel, uten et eneste tall, og deretter tall til slutt. Og så kommer kalkulatoren til slutt. Da bare sette inn i kalkulatoren. Hva benevningen på den her da? 100.000, hva det for noe? Her har jeg 100.000 kroner, for det kurs jo en pris. Så dette kroner. Hvorfor har jeg ikke noen benevning her da? Har jeg gjort noe feil, eller? Antall aksjer per dag, ja. Og et antall, det er ubenevning. Det er ubenevnt. Så jeg kunne kanskje skrive her antall sånn per dag, om du vil. Det kunne jeg gjort, men når det gjelder et antall, så er jeg ikke så nøye på benevninger, for det er egentlig ubenevnt. Et antall har ingen benevning. Det er bare et tall. 7 er 7, skal jeg si. Mens 100 kroner, det er 100 kroner. Og det er noe annet enn 100 dollar. Derfor så er benevning her viktig. Mens her er det bare et antall. Og 100.000 antall i Norge er også 100.000 antall i USA. Man kan gjerne skrive antall per dag, og da har vi vært veldig tydelig. Så er det et avsluttende eksempel jeg vil vise dere, som er egentlig det jeg har ventet på i hele dag for å vise dere. Og det er det her. Finn forventet omsetning. Det må vi bruke de siste 5 minutter på. Da spør jeg her, eksempel, finn forventet omsetning. Hva er omsetningen da? Hvis vi kjenner prisen på aksjen, for prisen på aksjen er x. Og så kjenner vi antall aksjer som selges og kjøpes. Hva er omsetningen da i kroner og øre? Pris gange antall vi selg. Pris gange antall. Er dere enige i det? At omsetning er bare prisen på per produkt gange antall produkt vi selg. Det er omsetning. Hva er prisen her da? Det er x det. Trenger ikke være p for pris. X er bare kursen. Og hvor mange selger vi? Hvor mange aksjer omsettes eller selges og kjøpes per dag? Ja. Så omsetningen er bare x gang y. Og vi skal finne forventet omsetning. Hva er det da? Jo, det er E av omsetning. Og hva er omsetning? Jo, det er X gang Y. Og nå kommer store spørsmålet, og som er forskjellen fra i sted. Hvor mange forskjellige variabler har vi her? To, ja. Hva skal stå her da? To-dimensjonal eller en-dimensjonal sannsynlighetsfordeling? To, ja. Om vi skal ha en. Du vil ha en hva for noe? Jeg er litt usikker på om skal du gange med hva for noe?
Sånn. Det er et godt spørsmål. Det er et godt spørsmål. La oss tenke oss om noe. Veldig godt spørsmål. Her er x og y. Så vi har to variabler, x og y. Betyr det at vi skal gange med to vektinger? Eller skal vi bare gange med én? Det er alltid sånn at her er sannsynligheten for at vi har x og y. Så det her tas vare på at vi har x og y. Så det er alltid bare én sannsynlighetsfordeling vi snakker om. Det er alltid bare én sannsynlighetsfordeling vi snakker om. Men en sannsynlighetsfordeling kan ha flere forskjellige variabler inni seg. Det er ikke noe problem. La meg ta bare ett eksempel nå. La oss si nå, helt hypotetisk, at vi skulle finne x ganger y ganger z. Hva hadde det blitt? Jo, for det første, x ganger y, så da blir det x, y, z her. Det er i hvert fall det første. X, y, z. Det er det første. Fordi at det vi ser her, det som står der og der, er samme tingen. Så hvis det står x, y, z der, så må det også stå x, y, z her. Men her har vi tre variabler. Hva blir da sannsynlighetsfordelingen da? X, y, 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 z, y da. Slik at prisen vi betaler når vi går opp i dimensjon, er da at vi får flere variabler her i den simultane. For dette her er vekta for at x lik x1, y'en lik y, og z'en lik z. Det er samtidig sannsynligheten for at den har den verdien, skal være dette. Så prisen vi betaler er ikke å gange med flere ting ute her, men vi får flere argument. Med andre ord, det er bare én sannsynlighetsfordeling vi har. Det er riktig. Det er bare én sannsynlighetsfordeling vi har, men en og samme sannsynlighetsfordeling kan ha flere variabler. Så har vi tre her. Så har vi tre her. Har vi to her. Så har vi to her. Og så er et spørsmål til. Om det her hadde stått x i andre, x i femte, z i tredje. Hva da? Ja, betyr det at det skal være sånn her da? Der, der og sånn? Ja, det er på disse på utsida som får gjennomgå. Så dette er galt. For den der er den samme hele tida. Den går ikke an å forandre den her. Men disse her er lov å gjøre med som vi vil. 3, 5 og 2. Nei. 3 og 2. Så det vi ser, at det som står her, og det som står her, det er samme tingen. Det er den som får gjennomgå, mens den her er alltid den samme, uansett. En vekting i en vekting, uansett hva som skal vektes. Eneste forskjellen her er at her er det x, y, z i femte og tredje som skal vektes, men vektingen er den samme. Men hvis det er et annet dyr her nå vi skal vekte, så blir det her det dyret som må endre seg, mens vektingen er den samme. Og hvis vi nå går inn og ser på side 159, for det rekker vi ikke i dag, når vi ser på den todimensjonale her, så ser du det at
Her blir det en dobbeltsum. Og her blir det også da en trippelsum, om vi har gjort det. Sum over i, sum over j, sum over k. Men hvis vi heller oss til den her, sannsynlighetsfordelingen vår. Hvor mange sånne simultane sannsynligheter hadde vi i den oppgaven her? Totalt? Vi hadde tre verdier der, og her var det 80.000 eller 120.000. Så det er to forskjellige verdier her, og 3 ganger 2, det gir 6. Hvor mange sannsynlighetsfordelinger var det vi hadde i følge den tabellen? Da har vi 3 ganger 2, som blir 6 forskjellige. Og da, når vi har 6 forskjellige der, så ser vi for 6 forskjellige termer. 1, 2, 3, 4, 5 og 6, med forskjellig vekting. Og det gir 9,8 millioner. Og her burde han som har skrevet dette her, skrive nok bakom. Så det kan dere gjerne gjøre. Skriv nok her nå. Konklusjonen er, hva er forventet omsetning? Jo, det er knappe 10 millioner per dag. Vi blir her i neste time sammen med Galina.